Åsne, når jeg var elev, så bestod tilpasset opplæring at jeg fikk en PC og at jeg fikk lydbøker, og da slos på en måte skolen min seg på skuldra og si at nå har vi gitt Magnus tilpasset opplæring. Jeg følte ikke det var sånn i virkeligheten. Er det sånn i skolen i dag, og hva skal vi eventuelt gjøre med det? Det sånn i noen skoler i dag, men heldigvis ikke overalt. Det stort sprik. Men egentlig det skolen gjorde da, det var jo å gi deg som elev ansvar for din egen tilpasset opplæring. Og dette her superviktig, fordi at for å få det til hver eneste dag, så må alle lærere på en skole kunne for eksempel legge til rette for at du eller andre som da elever i dagens skole får lydstøtte. Enten gjennom å bruke digitale bøker, eller andre måter de gjør det på. Og fortsatt så er det sånn at jeg tenker at det er nok lisenser kanskje, men det er selve opplæringsbiten her og oppfølgingen i klasserommet som svikter. At læreren ikke tenker på det, at hvis jeg har en klasse med 24 elever, og så har jeg tre stykker som trenger egentlig å lese med ørene i stedet for å bare lese med øynene. Ja vel, da må jeg minne dem elevene på det. Jeg må passe på at den teksten de skal lese ligger digitalt, slik at det lett å få lest opp. Aller helst så det jo bra hvis vi har digitale bøker som det menneskelig stemme på, slik at det godt å lytte på. Men all den jobben jo på en måte forberedelsesjobben til undervisningen. At når jeg går til kopimaskinen og kopierer ut en artikel som jeg vil at klassen min skal lese, så må jeg huske, ok, jeg har tre i klassen min som trenger det her på lyd. Da må jeg legge det ferdig i mappene deres, sånn at når jeg underviser, så kan jeg bare si, nå må du bare ta på deg headsetet ditt og lytte på det. Så støtten rundt eleven hver eneste time er avgjørende for å lykkes og få selvstendige dyslektikere i klasserommet. Mange tar jo og på en måte tenker at dette her ansvaret til spesialpedagogen. Men det vel sånn i norsk skole at alle elever har på en måte lovbestemt tilgang til tilpasset opplæring, og at vi må på en måte komme til et standpunkt der at det faktisk alle lærere på skolen og ikke bare spesialpedagogen som skal gjøre dette. Det dette som tilpasset opplæring i praksis. For mange flere enn dem som har dysleksi. Og så vil man ha bruk for den spesialpedagogiske kompetansen i forhold til for eksempel å skreddersy den verktøykassa eleven trenger. Da. Vi trenger den spesialpedagogiske støtten til læreren, slik at det noen som kan mer på en skole om det. Men den daglige jobbinga i forhold til å tilrettelegge lekser, tilrettelegge for at disse elevene skal jo ha tilgang til alt fagstoff. Det jo en slags diskriminering hvis vi ikke gjør det. Og det å lære gode digitale strategier, gode lesestrategier, gode skrivestrategier, det henger veldig tett sammen med det å være god på verktøy. Dette her helt klart innenfor tilpasset opplæring.